Du skal åpne de her kassen her. Det er gamle, gamle kasser. Det er lenge siden vi har åpnet de her. Det er... Se om vi kan få noe bra i dem. Sjekk trade offer! Ok, vi kan sjekke trade offer. Ja? Ja! Ok, vi må feile med litt musikk, folkens. Ba-da-ba-ba-ba. Yeah! Oh, Gud, bedre! Oh. Nice! Ah, det var deilig, det var deilig! Ah. Ba, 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 ba. Hei, YouTube! Hei, YouTube! Si alle sammen, hei, YouTube! Jeg får ikke chatten, jeg tror ikke jeg får chatten opp. Jo, gjør det? Jo, jeg får hei, YouTube. Alright, så denne klippet har jeg selvfølgelig på YouTube i morgen, så dette var dagens video, kanskje. Det var på dine. Åh, ok, jeg skal åpne resten av kassen. Åh.